Åh, det var godt! Ah, det var godt! Det er jo veldig hyggelig og sosialt å ta seg en øl eller dele en flaske vin. Men de fleste av oss drikker jo for kosens og smakens skyld, ikke bare for rusens. Så av og til så kan det hende at man kan bytte til et alkoholfritt alternativ. Og et fint sted å starte er å ta en prat med Amund. Heisan. Hei. Som er Norges første ølsommelier. Hvordan står det til? Du, jeg kan ikke klage. Det er deilig ikke? Og varmt. Du er rett og slett Norges første ølsommelier. Mm-hmm. Wow. Ja, fancy-fancy titel, ja, det. Fancy-fancy. Men hva innebærer det? Det handler mye om å lære seg om råvarene i øl. Men også hvordan prosessen forandrer disse råvarene, slik at du får et mørkt øl eller lyst øl. Betyr det at du bare liker øl? Jeg drikker jo mye forskjellige ting som er godt, men jeg må faktisk innrømme at det har blitt mindre og mindre alkohol i de siste to årene. Ja, hvorfor det? Ja, det er vel en sånn kombinasjon av at rusen ikke er like viktig for meg lenger, og det at det koster litt mer da, etter hvert som man blir eldre å ha den rusen. Mm. Men jeg er fortsatt veldig glad i smakene. Drikk og mat hører gjerne sammen. Og jeg har to venner som står klare med en grill med masse deilig mat. Jeg er sulten. Og så lurer jeg på om du har lyst til å være med og møte dem og komme med noen tips når det gjelder drikke. Absolutt. Det sier jeg ikke nei til. Herlig! Der! Føles det trygt? Tenk om jeg tar livet av Norges første ølsommelier. Det har blitt flere nå. Velkommen. Tusen takk. Så veldig hyggelig. Dette er Amund. Hei, Amund. Dette er Anders og Erling. Hyggelig. Hei, hei. Hallo. Mine egne grillmestre, rett og slett. Ja, det er fint da. Ja. Vi kan si det. Ja, det synes jeg vi kan si. Mye av det vi ofte gjør er å prøve å kombinere forskjellige matarter, man kan kalle det, matsorter, og sette sammen noe nytt, som jeg håper blir deilig. Det høres helt nydelig ut. Har vi noe godt å drikke til? Skal vi klare å få noe spennende kombinasjoner til det her også? Bra. Vær så god. En enkel regel er jo hvitvin til fisk og rødvin til kjøtt. Gjelder det samme for alkoholfritt? Det er litt fornuftig det, med tanke på at rødvin er ofte litt kraftigere enn hvitvin. Og hvis du har en kraftig rett, så kan det passe godt med en kraftigere alkoholfri øl. Og en lettere rett enn lett alkoholfri øl. Så ja, på en måte. Når man skal få en ventepølse? Da må man ha en venteøl. Så da har vi en tysk, Perlaner, alkoholfri veteøl. Den har i hvert fall 51% vete og resten bygg. Så du får en del smaker fra vetekornet. I tillegg så gir gjæren en sånn fin kryddersmak. Også en liten touch av banan. Banan? Ja. Men det er ikke banan i ølet? Nei, er du gæren? Det vil aldri tyskerne funnet på å gjøre. Nei. Det er mer sånn hint av banan med noen krydder. Og det funker ganske greit til det der hint av røyk som du har på grillpølsa. Altså. Og tar man da først en bit og så en klunk, liksom? Ja, altså, sånn som vi gjør det i undervisningen på ølsommelien når det gjelder øl og mat. Mm-hmm. Det er at du rett og slett tar en bit av maten først. Ja. For å finne ut av hvilke smaker er det som er her. Er det noe som stikker seg tydelig frem? Få en idé på hvordan maten er. Så da tar du en bit, og så kjenn litt etter. Hva er det du kjenner? Er det mye sødme fra ketchupen? Er det syrligheten fra sennepen? Er det sterkheten? Og så liksom tar du en sluk av ølet. Og hva er det jeg kjenner, ja? Litt grillsmak og litt ketchup, liksom? Det blir sånn tunge smaker, nedover smaker. Mens med ølet etterpå, så får du en frisk, sånn oppløftende boost. Åh, ja, det var godt, du! En perfekt kombinasjon. Ja. Kjente du litt hint av bananen her også? Nei, det gjorde jeg ikke. Neste rett er due, og da ville jo jeg egentlig tenkt rødvin. Men nå synes jeg vi skal prøve noe annet. Ja, da har vi Munkholm sin Bayer, som rett og slett er et halvmørt øl. Og det harmoniserer veldig godt med disse stekeflatene som de nå åpner på grillen når de steker denne dua. Mye smak. Ganske mye smak, i hvert fall for et alkoholfritt øl å være. Først en bit. Ja. Mye smak. Veldig sånn, de tyngre jordlige smaker da.
Og her er det masse av disse brune bruningssmakene som også finner i ølet. Og så får nesten faktisk retten ølet til å smake litt mer, synes jeg. Ja, faktisk. Ja. Så det er et eksempel på at maten faktisk hever ølet litt, til og med. Og nå skal vi spise burger. Da skal vi nemlig ha Klausdal Pale Lager. Ja. Det er jo da et veldig lyst og leddrikkelig øl. Gjæret på kald temperatur, som gir lite smak. Får du liksom fruktige toner fra den humla, som jeg tror kan passe veldig godt til den burgeren her. Ja. Da er det da en italiensk-inspirert burger med en caprese-salat på toppen. Mm. Velbekomme. Tusen takk. Takk. Jeg gjør sånn, ja. Ja, det blir litt sånn med burger, ikke? Ser vi hvordan det funker? Åh, også kjempegodt! Kjenner du basilikum bare... Ja. Du tar en sluk med ølet. Ja, kom litt sånn enda tydeligere frem. Da er vi klare for dessert. Den kan være litt vrien, eller? Neida, jeg har et lite S i ærme her. Det blir bringebær-sur øl. Syrlig øl med bringebær. Åh, det var godt! Og smaker bringebær. Åh, det var godt! Alle liker bringebær. Aha. Ja, da er vi på dessert. Malaysisk grillbanan. Velkommen. Tusen takk. Sett dere ned, da. Ja, takk. Ja, vi gjør det, vi. Dette ser godt ut. Det er vanskelig å ikke like den. Himmel og hav. Takk for at dere åpnet øynene mine for nye smaker, både innen mat og drikke. Takk. Bra. Skål. Så hyggelig. Skål. Og nå skal jeg sykle hjem, og det går jo fint.